Jeg synes det er utrolig positivt at næringen velger sånne metoder for å få verifisert design. Det gir en økt forståelse for laste og respons av sånne konstruksjoner, og vil kanskje komme hele næringen til gode. Jevne temperaturer har ligget på hele vinteren, og det ser bra ut. Kvaliteten på fisken den ser voldsomt fin ut.